Vi her på Maryhill Festival of Speed. Jeg Mikael Kula Jensen, dette Cedric Cornell, Sondre Selander, vi Norwegian Gangsters. Vi vil bare hilse til alle hjemme i Norge at vi har det dødsfett her i Maryhill. Dette det feteste eventet noensinne. Hvis dere vil se mer av alt coverage her fra Maryhill, så må dere gå på pushculturenews.com.